Hallo, og velkommen til Metta Podcast. Metta vever sammen selvutvikling, veganisme, indre harmoni og fellesskap for alt liv på jord ved å trekke ut visdommen og gleden I fremgangen mot en grønnere bevissthet. Dagens tema da antroposentrisme, og altså med det første så vet jeg ikke hva du tenker med... Hva definisjonen på antroposentrisme? Hva det vi mener med det? Hva definisjonen på det? Tenker det viktig å begynne med. Ja, for at antro betyr mennesket. Ja. Sentrisme betyr i senter. Mm-hmm. Nettopp. Antroposentrisme troen på at mennesker den sentrale eller viktigste enheten i universet. Begrepet kan brukes om hverandre med humanosentrisme, som betyr det samme. Konseptet refererer til menneskelig overherredømme eller menneskelig eksepsjonalisme. Mm-hmm. Fra et antroposentrisk perspektiv blir menneskeheten sett på som atskilt fra naturen og overlegen over den og andre enheter slik som dyr, planter, mineraler og så videre. Planter? Planter. Derfor ser vi en rød tråd. Nemlig. Og, mellom antroposentrisme, veldig langt ord, kommer sikkert til å si feil flere ganger, men det går fint. Antroposentrisme. Mm. Ja. Tråd mellom dette da, og veganisme. Nemlig. Og jeg tenker det også... Fint å kunne definere veganisme I den samtalen her, for å få det frem også. Mm. Da det jo slik at Norsk Vegansamfunn sin definisjon av veganisme at det betegner en levemåte som søker å ekskludere, så langt det mulig og praktisk, alle former for utnytting og grusomhet mot andre dyr for mat, klær eller andre formål, og som derved fremmer utviklingen og bruken av dyrefrie alternativer til det beste for mennesker, dyr og miljøet. For fødens del betyr det å gå I bort fra alle produkter som laget helt eller delvis av dyr. Mm. Så det slik at man sår et frø av medlidenhet gjennom eksklusjonen av utnyttelse og grusomhet imot dyr. Dyr. Så den røde tråden da, ja. Det noen måter du kan beskrive den bedre på? Ja, for at I et antroposentrisk synspunkt, så jo mennesker, som sagt, atskilt ifra naturen og dyr. Jeg vet ikke hva som skjer med uttalsen. Naturen. Det fordi at du tyr. Dyr. Natur. Og det jo så viktig å vite det at mennesker, også dyr. Ja. Vi ikke atskilt fra naturen. Vi en del av det samme, som jordbordet. Mm, jordbordet, earthlings. Og det kanskje det man bare ser, at man ikke dyr selv, når man har et slikt antroposofistisk, klarte det, syn på livet, liksom. Ja. Og det, altså, ofte jeg tenker på jo det at den gyllene regelen som vi blir lært opp til når vi små barn, med å behandle andre slik vi ønsker å bli behandlet selv, den blir jo blokkert I retningen mot dyr, fordi ifra et antroposentrisk synspunkt ikke dyr noe som I stand til å føle eller tenke. Mm. Det eller jo kanskje I antroposentrismen, du kan se at dyr følende, tenkende vesener, men man tenker for det at vi overlegne. Vi smartere, vi har klokere hjerne, ja. Vi mer praktisk anlagt. Ja. Men, vi kan ha mer herredømme da. Ja. Men ofte det som kan skje at denne objektifiseringen av dyr kan henge I lag med antroposentrismen. Man trenger ikke nødvendigvis å gjøre det, men ofte så henger det sammen da. Mm. Fordi hvis det slik at man, tror jeg da, hvis det slik at man ser dyr virkelig for det de følende, tenkende, bevisste skapninger,
så vil man jo selv føle en smerte av å påføre de lidelse. Mm. Og for noen da, så er jo det realiseringen av veganisme, at denne lidelsen som jeg påfører andre tenkende, levende, følende, bevisste skapninger, er ikke noe jeg ønsker å gjøre lenger. Mm. Dermed blir jeg veganer. Mm, fordi men, man er det samme. Fordi man ser at man er, ja, er det samme, ja, i øynene. Ja, nemlig. Du ser den sjelen som mm. strømmer gjennom mm. skapningen, mm. gjennom dyret, gjennom mm. mennesker, gjennom alle dyr. Mm. Og derav så velger jeg å gjøre annet i handlingene mine. Mm. For eksempel. Ja. Men altså, antroposofisme. Antroposentrisme. Antroposentrisme, der ser du. Vil du si at det har vært nødvendig for sånn evolusjonsmessig sett? Det er en overlevelsesmekanisme. Mm. Det er det. Og nå har jo omgivelsene rundt oss forandret seg. Det er miljøproblemer i hele verden. Det er sult. Det er dyr som er industrielt framprodusert på en ikke så veldig positiv måte. Slavehold. Ja. Og det at disse omstendighetene forandrer seg. Fører til at noe slik som veganisme kan komme til, kan florere på en mm. så stor skala som det gjør den dagen i dag. Mm. Men allikevel så holder man så mye fast til de gamle vanene. Ja, tradisjoner. Til antroposentrisme. Ja. Tradisjoner og... Mm. Mm. Det er så viktig å vite det at når vi snakker om antroposentrisme, da, så er det jo det som er en underliggende antagelse eller aksiom mm. som grunnlegger våres synspunkt på virkeligheten. Så hvis man som veganer kanskje har hatt en samtale med et familiemedlem eller noen på Facebook eller gjort aktivisme da, sånn generelt sett, ja, anyone. Så, ja, så vil man mest sannsynlig nok ha kommet imot en opposisjon med et argument om at mennesker er overlegne. Mm. Vi er bedre enn dyr. Vi er mer viktig enn den naturlige verden. Og ting slik som rasjonalitet, vår logikk, vår samfunn, språk og kultur, at vi er på toppen av næringskjeden, visst nok. Mm. At vi har bevissthet og autonomi, selvbevissthet, selvfølgelig noe dyr ikke har. Og ikke minst, det viktigste av alt da, er jo at mennesket alene har en sjel. Det er det jo ingen andre dyr som har. Mm. Det er kun mennesker som har sjel. Altså, mm, hvis man tror det. Ja. Altså man kan jo, som sagt, også tenke at sjel har, nei, at sjel har dyr, at dyr har sjel. Selv om man på en måte ser det litt fra den vinkelen da. Men samtidig tenke at man, selv om det, så er man på toppen av næringskjeden. Ja, altså at det er, det å spise dyr er nødvendig for meg da. Mm. Selv om, selv om de har en sjel, så er jeg mer overlegen, jeg er mer viktig, derfor så må jeg ta dyret for å føde meg selv, noe som er igjen fullstendig unødvendig, ettersom vitenskapen beviser det. Mm. Men vi har jo under opplysningstiden på vel 1800-tallet, 1700-tallet. Opplysningstiden, det var nok jo sånn 1700-tallet, ja, ja, typer jeg, tror jeg. Ganske sikker på det. Ja, ikke sant? Men uansett, middelalder, sen middelalder. Ja. Ja. René Descartes, det var en filosof på opplysningstiden. Ja. Han utviklet jo dette konseptet med automata, hvor han anså at dyr ikke har sjel, og dyr er rett og slett bare maskiner. Mm. Ufølende, utenkende maskiner. Og med den begrunnelsen så utførte han all slags forferdelige eksperimenter mot dyr. I denne antroposentriske grunnleggingen da, at mennesket alene har sjel, vi er rasjonelle, det er ikke dyr,
Derfor kan vi gjøre som vi ønsker mot dem. Mm. Hvilke andre steder du har sett det? Jo, andre verdenskrig. Ja. Se hvordan jødene ble behandlet av Nazi-Tyskland. Rasisme. Rasisme jo også en form for undertrykkelse. Mm, slaver. Mm. Menneskeslaver. Ja. Vi snakket i går om Ku Klux Klan. Mm. Altså høyre ekstremisme og hvit overlegenhet da. Mm. Den hvite mannen mer overlegne over andre raser. Mm. Det heter etnosentrisme. Etnosentrisme? Ja, altså min etnisitet, min rase, altså min hvite hud, mer overlegen enn andre hudfarger. Ja. Mens antroposentrisme er menneskeheten mer overlegen enn den naturlige verden og dyrene. Mm. Så det blir det samme da? Det blir den samme på en måte mekanismen, om man kan si det. Tankegangen. Synsvinkel. Den underliggende rotårsaken til alle disse formene for nasjonalisme, etnosentrisme, antroposentrisme, er jo en driv for overlevelse og egoet. Mm. Det er jo egoet som ønsker å overleve. Mm. Og det er det som er den ubevisste drivende faktoren, da. Og det er jo derfor jeg i hvert fall sier ofte det at veganisme er en spirituell oppvåkning til noe større enn oss selv. Det er en... man skinner jo et lys på dette egoet, og dens strev etter om å overleve i verden, mm. og gjør selvutvikling. Veganisme er selvutvikling. Ja, så til de grader også, vil jeg si. Over til en større og bedre og mer holistisk måte å leve livet på, mm. som er i mer harmoni med alt av liv, fremfor bare mitt eget eller våres eget liv, da. Mm. Det er ikke bare jeg som er viktig. Det er ikke bare min overlevelse som er viktig. Det er ikke bare min rases overlevelse som er viktig. Mm. Det er alt av liv som er viktig. Og alt av liv som må bevares, og alt av liv som må ta hverandre hånd i hånd, da. Mm. Og overleve sammen. Og den oppvåkningen, å stå opp og se det er veldig fint i seg selv. Mm. Det er en veldig fin oppvåkning og en realisering. En fin reise. Ja, nemlig. Verdi. Ja. En magisk reise. Ja. Men det er jo litt det. Ofte når jeg har gjort aktivisme på nettet, da, så er jo denne antroposentrismen... Det er nok sikkert en big deal. Ja, det er jo det jeg har ansett i... Det er klasseskille, liksom. Ja. Som vi snakket om. Ja. Ja. Den antroposentrismen er jo noe jeg har møtt face to face flere ganger i min aktivisme på Discord. Og ofte det jeg får høre ifra karnister, da, ifra ikke-veganere, er det at veganisme, det er antihumanisme. Fordi det fornekter våres overlegenhet over den naturlige verden. Mm. Selvfølgelig. Det er jo bare en illusjon. Men det er et veldig viktig punkt å være bevisst over, føler jeg. For at det er en arroganse basert på det egoet, da. Ok, men hva sier du da til, eller for eksempel si at jeg er Carl fra Amerika, som sier, ja, men humans are more worth, mennesker er mer verdt. Ja. Hva sier du da? Og mer overleggende. Altså, på hvilken akse, på hvilke domene, på hvilken faktor er det du snakker om at vi er overleggende? Og da gir de jo som regel ofte forskjellige grunner, som jeg har nevnt tidligere, da. Mm. Rasjonalitet, samfunnet vårt, næringskjeden, bevisstheten våres, noe som visst nok dyr ikke har. Ja, bevissthet, snakk om bevissthet. Det er sikkert, kanskje det er noen aktivister der ute som lurer på hvordan man kan snakke om akkurat dette og formidle det på en fin måte. Ja, der har jo du litt erfaring. De fleste aktivister har nok kommet over det her, men da er det jo så viktig å vite det at disse aksene, disse faktorene som begrunnes ovenfor hvorfor mennesker er overleggende, er ikke faktorer som er basert i vitenskapelig grunner, men heller, vil jeg ha sagt, emosjonelle grunner, og en strev etter å dominere, da. Mm. Fremfor alt.
Det er en skadelig mentalitet, vil jeg sagt. Og du ser jo slike trekk med det ønsket om å dominere dyr og den naturlige verden, i hvordan menn ofte kan ha en slik, et ønske om å plassere seg selv ovenfor kvinner, noe vi ser nok igjen i historien, med kvinners rettigheter, noe som uheldigvis henger igjen, til og med den tid og alder vi lever i dag. De vanene er så sterke. Ja, det ønske om å kontrollere. Ja. Mm. Så, de vanene setter seg så sterkt i et nytt menneske fra det mennesket var barn. Og da står de vanene så sterkt gjennom hele livet. Det er nemlig det. Og det er så viktig å liksom legge merke til da, at når man snakker med en ikke-veganer, og man legger merke til disse trekkene av antroposentrisme, at man forstår det, ikke ved å dømme, men at man realiserer at dette er et narrativ den personen forteller seg selv. Ikke fordi de har utviklet den antroposentriske ståpunktet for seg selv, men heller for oftest som regel så er det fordi mennesker de bare repeterer det de har plukket opp fra samfunnet og kulturen rundt seg som en svamp fra da de vokste opp. Og så som en papegøye. Bare fra man var barn. Ja. Det står så sterkt. Ja, så bare forteller man den samme, det samme narrativet da, om menneskelig herredømme, eller mannlig herredømme, eller hva enn det måtte være, uten å ha reflektert over det selv. De gjør det ubevisst. Fordi hvis man reflekterer over den antroposentrismen, om mannlig herredømme, eller hva enn det måtte være, slags form for undertrykkelse, så ser man jo at det ikke er bundet i noe reelt. Det er bundet i følelser, og en illusjon da, vil jeg ha sagt. Den illusjonen av det man har tatt til seg da, fra samfunnet. Det er også derfor, å bli veganer er for min del en befrielse. Jeg har jo ofte sagt at når jeg ble veganer, så var det som å ta av meg en tung ryggsekk. Det føles så lett å kunne leve etter jeg ble veganer, for det var den ryggsekken av det jeg visste som var galt og vondt av å skape lidelse ovenfor bevisste skapninger i 21 år av mitt liv, ubevisst nok igjen. Men når jeg våkna opp til det, når jeg ble direkte bevisst ovenfor det gjennom Dominion, og jeg gråt og jeg hadde så vondt inni meg selv, så var det også den sorgen, jeg følte den dype sorgen, den var befriendes til syvende og sist. Så, ja, det er fint. Det er veldig fint, virkelig. Så fint som den. Ja. Så er det jo sånn at en spirituell lense på antroposentrisme har jeg også skrevet litt om. Jeg vil gjerne lese det. Take it away. Spiritualitet er et vidt begrep med rom for et mangfold av gyldige perspektiver. Generelt inkluderer en spirituell bevissthet en følelse av tilknytning til noe som er større enn oss selv, og det innebærer vanligvis en søken etter mening med livet. Slik er spiritualitet en universell opplevelse, noe som berører oss alle, og i mitt synspunkt inkluderer dyr. Det jeg som veganer har våknet til, er at det er helligdom i det å vokte alle levende vesener ifra mitt konsum gjennom veganisme. Helse er bare i domene av fysisk helse, altså hva man gjør, trening, hvordan du spiser, etc., som er igjen en antagelse, ettersom det å bli veganer for meg har bevist, er jo det at helse er så mye mer enn bare det fysiske. Det har med det mentale, vårt metafysiske syn på hva virkeligheten er, og vår plass i den. Derfor er min veganisme motivert ifra en spirituell kjerne, å behandle andre slik man selv ønsker å bli behandlet. Jeg viber med den der. Det med å se at dyr også har sjel,
og at det noe spirituelt I det. Mm. Det noe større enn seg selv. Nemlig. Og se det at man lik og kommer fra det samme. Mm. Og ikke minst behandle andre, den karmaen da. Mm. Det du sender ut, det får du tilbake. Ja. Og hva det menneskeheten sender ut en dag I dag? 60-100 milliarder landdyr, 2,5 trillioner sjødyr. Mm. Det helt bananas. Ja, og det reflekterer seg jo tilbake til I form av miljøproblemer, sult og så videre. Så det jo en karma det. Det dårlig poeng for menneskeheten. Det dårlig, det dårlig score for antroposentrisme. Nei. Neida. Men bli bevisst over antroposentrisme, bruk det I aktivismen, legg merke til hvordan mennesker ubevisst prosjiserer menneskelige verdier og antropomorfiserer. Antropomorfiserer. Okay. Ja. Det betyr at menneskelige verdier blir sendt ut på naturlige ting. Altså, det som ikke har menneskelig trekk må være dårlig. Ja. Fordi man ser seg selv menneskelige verdier og menneskelige erfaringer som viktigst. Og det som ikke I harmoni eller likestilles med menneskelige erfaringer og verdier må av den grunn være dårligere. Fordi nødvendigvis mennesket det beste som Mm. Vi de største, mest sentrale I hele universet. Mm-hmm. Ikke sant? Mm-hmm. Ja. Så. Ja, men focus on the good things. Ja, det nemlig det. Det det som det som beskjeden, altså det det som essensen, føler jeg da. Greit nok, vi har snakket om antroposentrisme. Det kan føles tungt, men fokuser på det gode. Nå veien videre et ever increasing number of vegans in the world. Altså, den bevegelsen vi I nå, det en storslagen bevegelse. Og det jo en sånn snøballeffekt. Jo fortere den ruller, jo fortere blir det mer og mer folk da. En eksponensiell utvikling. Mm. Det mange som forteller at verden mer inn I en feminin bølge. Ja, det nemlig det. Som kan også resultere I veganisme for eksempel. Ja, altså... Ikke for å på en måte putte folk I boks og båser og kategorisere, men det jo slik at statistikk viser at de fleste veganere kvinner. Mm. Hvorfor det? Altså, det kan jo være mange forskjellige grunner, men det et veldig interessant tema å utforske, da. Mm. Det fordi at damer eller kvinner slik av dems natur, eller det slik fordi kvinner og damer blir... programmert av samfunnet og blir fortalt av samfunnet at du har roller som betyr at du må være mer empatisk, ta vare på og ha medfølelse for andre. Igjen, om det ligger I kvinners natur eller om det ligger I måten man blir... Men det å bli programmert til det, det jo ikke feministisk, altså, vil jeg si. Det jo mer sånn å bli programmert til noe, eller satt inn til å gjøre sånn og sånn og sånn. Det liksom... Jeg hadde en samtale med Rune på Discord om det her, skjønner du? Og da viste han meg noe som jeg endret synspunktet mitt på med en gang. Ja. Fordi at jeg hadde en antakelse at det ligger noe I vår natur. Mm-hmm. Men han beviste meg med godt... god informasjon da, godt bevis, at det ikke nødvendigvis at kvinner... og menn slik de fordi det I deres natur. Greit nok, vi har fysiske forskjeller, og vi har hormonelle forskjeller I kroppen vår. Det fysiske forskjeller der, som driver oss på forskjellige måter, men en stor del av slik vi anser oss selv, altså det selvbildet vi har da, det kommer ifra hvordan samfunnet setter deg opp I en bås, at du som kvinne, du må utføre disse som før var sterke tradisjonelle roller da, Det sant, og det med at det I hvert fall I Norge slik at samfunnet slik at det I hvert fall har vært da, mye mer akseptabelt for kvinner å snakke om sine følelser enn menn. Menn har vært mer på undertrykkelsen av sine egne følelser der, og ikke kunne snakke om det og ta det til overflaten. Ja. Der kvinner, har kvinner vært
mer dem de til å snakke om de tingene da, som ligger inni seg. Nemlig. Og det kan også gjøre at man, at kvinner som da ble påvirket av samfunnet til å snakke om disse følelsene, at de føler mer kontakt med sine følelser, så klart. Og seg selv, som igjen gjør at man kobler seg mer på det feminine da. Nemlig. Vet du hva, det her er et veldig bra tema. Veldig bra tema vi kan ta opp en annen gang. Sure. Kvinner, natur eller næring. Ja. Og snakke om hvor disse skjønnsrollene kommer fra. Er det i naturen eller er det fra næring? Gjør litt research på det og snakke om det. Tenker jeg kunne vært veldig bra. Vi tar med han fra Discord, vet du, som du sa. Ja, fra, ja, ja, det har vært veldig gøy, det. Never say never. Never say never. Så tenker jeg at det var fint på antroposentrisme. Jeg håper det har vært lærerikt. Og det var lærerikt. Det har vært veldig fint å kunne dele det. Så takk til alle som har hørt på denne podcasten. Vi er takknemlige for å kunne dele tankene våre. Hvis du syntes det vi snakket om i dag var viktig og bra, så gjerne del videre. Hvis du har innspill til podcasten, gjerne ta kontakt på Facebook. Takk for nå. Vi ses. Ha det. Arrivederci.